Hejsan och välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Ja, jag har faktiskt ett litet spörsmål till som ser på. Siden det är coronatider så vill jag bara spela ner om något. Har ni någon årstidshobby som ni liker att göra ute? För det kan inte corona hindra er i att göra. Men när det gäller innehobby gäller det att vara försiktig. Husk antibak och avstånd och munnen. När det är vinter så kan det ha det gøy. Lage snømenn, lage snøengler. Gå på ski, gå på skøyter. De hobbyene kan ikke korona hindre dere i å gjøre. Hvis dere har noen andre hobbyer i andre årstider, så kan dere gjerne skrive dem i kommentarfeltet om dere har lyst til det. Det er helt opp til dere. Så ja. Men hvis det er innehobbyer, da gjelder det å være forsiktig. Husk avstand, antibak og ansiktsmaske. Så, men ellers, med utehobbyer kan dere ha det veldig gøy. Så dere kan slenge inn en like og abonnere og trykke på bjella i hjørnet, så får dere varsler om når jeg legger ut nye videoer. Det er MK, dere trykker på for å abonnere, jeg bare nevner det. Så ses vi i neste video.